Ja, tenker seg til. Jeg glemte vær i Merida i dag. Ja, som dere ser, så er det en liten antydning til skyer, men ikke mye. Jeg skal ikke påstå at det er supervarmt, men akkurat i solstrålene så føles det ganske behagelig. Så, ja, dere får ha en koronafri dag. Nå husk til i hvert fall å få med vær i det minste. Tenk at jeg kan glemme vær. Koronafri dag. Berntsenfri dag. God dag. Best mulig dag. God morgen, her er vær fra Oslofjorden. Ja, som dere ser, så er det fine... Ja, fin og fin fra Blom. Det er kaldt og jævlig, men... Som dere ser, så er det jo ikke skipet hjemme en måned oppe. Full måned går ut, for jeg har ikke sjekket det. Det kommer være om 3 grader. På dagen 1 grad om natten. Det kommer ikke være noe særlig vind. Med vinden så er det kommet fra sør, og... Ligger på rundt 3-4 meter i sekund. Ellers så kommer det være sol hele dagen, og det er sol og kommer gå ned om 19 minutter over 3 i dag. Så det var været her fra Norsberg Radio, så får dere ha en riktig god dag. Hei hei. På å glemme å ta med munnbindet. Det hadde jo gjort seg. Nei, vi er i ferd med å dra ned til Almendralejo. Skal ned på EU-kontroll. Jeg tror det går ganske greit. Det er vel egentlig bare å vise bilen. Eller ikke vise bilen, bare vise papirene, antar jeg. Så der sitter Endre klar til å kjøre. Men skal vi se om dette kan gå bra? Ja, det bør vel det. Kjører helt alene. Alle papirene er jo der. Denne bilen er ikke det beste å filme ifra. Jeg ofte har med en t-skjorte å legge foran i vinduet. Det glemte vi nå. Så det blir ikke så mye filming underveis. Dessuten turen til Almendralejo, den har vi jo vist mange ganger. Her er sånn... Skinkekryss, nå må jeg se til høyre. Der er ingen å se, ingen å se, ingen å se. Så da går det bra. Det er veldig sånn dårlig sikt i det krysset. Bare se om det er noe liv i rundkjøringen. Et par stykker står parkert der. Rundkjøringer er jo utmerket plasser for parkering, så dere vet. Foretrekker de. Derfor vi er der. Det har blitt fint her når de rev det inne huset der. Så nå har de begynt med noe jord. Jeg vet ikke hva de er i gang med. Håper de skal lage park. Her er det en kineser som har sannsynligvis ikke tålt koronaen.
Han var ikke kineser, han spanner opp. Ja, ja, men han kalte seg for kineser. Jeg tror han var gift om filippinsk. Ja, han kalte seg i hvert fall for kineser. Elsine Miguel. Ja, han hørtes veldig rart ut. Det er ikke noe særlig spennende dette her, så jeg tror vi stopper opptaket en stund. Det er litt sent for å se hva han skal. Her ligger der en rekke med nedlagte bedrifter, gammel brødfabrikk. De fleste av disse her hallene er ikke så veldig bra stand. Det lå det vel ned nattklubben, eller var det rett? Ja, nattklubben, den har vi rett kjørt forbi. Det har ikke vært aktivitet der på mange år. Her er det noen som kjøpte en brønne, og de har fått mye ut av det. Skulle ønske det var med, så hadde det kommet på den ideen. For vi så han stod til salgs for mange år siden. Det så bare så fullstendig nedslitt ut. Men gjett om de har fått mye ut av det. Ja, palmer i rundkjøringene, det er jo veldig typisk. Der stod der ITV på skiltet, men det er altså ITV her i Merida, hvor det jo er helt umulig å få seg en sita, en avtale akkurat nå. Så nå kommer vi til å få motlys øyeblikk, og motlys her i bilen, det er ikke noe greier. Så vi får se hva tid vi kan starte et opptak igjen. Ja, her er det et lite parti med sidelys før vi øyeblikk svinger og får lys igjen. Jeg bare tenkte jeg skulle vise dere denne lappen her. Det er ITV-kontrollen fra i fjor. Og den sier jo at den skal være kontrollert innen oktober i år. Så strengt tatt så kunne vi jo fått for å kjøre nå. Men de har sagt at på grunn av at det er litt problemer med de forskjellige ITV-stasjonene, så aksepterer de en del måneders overtid. Så det går nok bra det da, men det er faktisk ikke helt så offisielt lovlig det med å bare stille tiden og akseptert under pandemien. Ikke de beste lysforholdene for å filme ut gjennom bilen her, for det blir litt mye skinn i vinduet, men nå er vi med avkjørselen fra motorveien til Almendralejo. Og ITV ligger ikke inn i byen, det ligger et godt stykke på utsiden, så det er jo greit slett å være inn i byen. Ikke mange uker siden så var hele byen fullstendig isolert fra verden, men gjerne ringe rundt. Jeg fikk ikke lov av hverken inn eller ut. Det varte vel i 15 dager den, og hadde sin effekt. Så nå er vi bare lett for på vei til å bli smittefri, er vel overdrevet å si, for det er jo ingen plasser som er. Ja. Men når vi kommer opp i rundkjøringen, så får vi jo solen rett imot, så da får vi jo en sånn fantastisk godt bilde. Så jeg tror vi bare stopper midlertidig. Så er vi på nok sånn landlig vei. Sånn, går jo en sirkel på langt på utsiden av byen. Men kanskje dreier kamera inn mot byen, for det er rett mot solen, men hvor mye kan det være? En halv kilometer ifra byen. Den er en, skal vi kalle det for ringveien her går. Her er avkjørselen til industriområdet, og det ligger vel i dette industriområdet. Der står det ITV-skilt. Ja, midt i bildet nå så kan dere se kjerke i sentrum av Almendralejo. Så det ser vi ikke så veldig langt ifra byen, men
Jeg vil si behagelig langt ifra byen. Det greit å ikke være inne i sentrum nå i disse her koronatidene. På begge sider av veien her vokser det vineranker. Og så kommer det et par industrigreier. Og der har vi altså ITV. Som, ja, det er tilsvarende sånn som det norske biltilsynet var. Vet, nå kan du ikke ta kontroller hos biltilsynet lenger. Det er veldig effektive greier, vil jeg si, dette her. Jeg synes all ære til det spanske systemet. Jeg synes ITV, når du først skal ha noe sånn som en EU-kontroll, så er det sånn det skal være. Ja, jeg får jo bare parkere her, og så tviler jeg på at det går an å filme noe særlig av selve prosessen. Men jeg får se etter hvert, men jeg tror ikke det blir mye filming. Borti der står køen. Nei, vi er litt tidlig ute. Brukte kortere vei tid på kjørehørte enn det som hadde beregnet. Så Lionel, han er da ikke før med et kvarters tid, han. Så vi tenkte vi kunne bare kikke litt rundt her. Det er et industriområde, men det ser ikke spesielt aktivt ut. Det er masse haller. Men, jeg vet ikke. Vi ser veldig få firmalogoer, for å si det sånn, på disse hallene. De fleste firmaer pleier jo alltid å ha en logo på hallene sine. Ja, lengre vekk fra ITV enn dette kan vi vel nesten ikke gå. Det er i hvert fall noe aktivitet nede i gader der i motlyset. Mens her så ser det veldig sånn stille ut. Veldig stille. Where the streets have only half a name. Ja, det var jo ikke akkurat veldig opplysende skilt. Ja, da er det jo bare å komme seg opp til bilen igjen som står inne hos ITV. Og få gjort kontrollen. Lionel kommer ganske snart, tenker jeg. Det har svært lite kø her i dag, så jeg tror dette her kan gå ganske raskt. Det er bare tre stykker som står der, og så er det to som står inne, og så kun fem i kø. Det er mye sånne nymotens greier de finner på, disse her miljøaktivisterne. Så på grunn av et eller annet utslippsmålingskrav, så må vi inn til nye kontrollen i hallen. Men det er heldigvis svært lite folk på hele ITV-stasjonen i dag, så jeg tror nok det kan gå relativt raskt da. Ja, Lionel er allerede inne i kontrollhallen, så jeg tror det er over på et lite øyeblikk. Og det skal vel være nesten umulig at han ikke blir godkjent nå, vil jeg tro. Ja, nå er det på tide å dra av det gamle. Og sette på. Aquí en el mismo lado, ¿no? Sí. Perfecto. Sånn. Så var alt klart for enda et år. Så det er jo en, ja, vi må si en vellykka tur. Det er godt å ha gode venner som forstår seg på
spanske prosedyrer. Det er litt annerledes her I Almendralejo enn på ITV I Mérida. Det litt vanskeligere her. Men så det jo det at de kan betjene hele Spania, mens den I Mérida kan bare betjene folk fra Mérida. Så derfor det litt mer styr her. Men nå det gjort. Et år til neste gang. Ja, der ser dere byen Almendralejo. Vinranker foran. Det svært mange bodeger I den byen. Noe av den vinen som blir lagt der regnes for å være veldig gode. Et merke som jeg likte veldig godt. De forsvant av markedet for et par år siden. For det som skjedde var at alle vinranken de brant opp I en kjempesvære brand. Så mistet de alt de hadde av druer som de hadde ikke noe å produsere av. Jeg håper de kommer tilbake igjen, for de var gode. Jeg sa det sist vi kjørte her. Litt over en uke siden, eller en uke en dag siden, at vi har planer om å ta en tur opp på fjellet der de antennene står. Den planen har vært I 14 år, og nå har vi hatt den I en uke til. Men aldri så aldri. Plutselig så vi der oppe. Sikkert aldri da blir det igjen, men det var en morsom liten ting. Når man mot Foro-senteret, en Foro, et forlystelsessenter, Mérida bygde rett før finanskrisen kom, med 6 kinoer og en bråte med restauranter og barer. To karaokebarer, en svær dansehall, og var ikke måte på. I dag så ligger det stort sett brakk og øde det meste. En venter, ser du det står. Kinoene I drift, men det jo nå med koronarestriksjoner, så... Men også det et par restauranter som har overlevd, men over 90% der nedlagt. Og det ikke bare på grunn av korona, det rett og slett på grunn av at det var en alt for stor satsing I en så liten by som Mérida. Og så når det ligger litt ut av sentrum, da, så ja, hadde det låget I sentrum, så hadde det hatt litt mer livets rett. Her vi på parkeringsplassen til Carrefour. Med en veldig usikker Mercedes på han. Ja, han vet ikke helt hvor han vil. Der var det han ville. Det heftig det her. Nei, men skal I hvert fall ikke til Burger King, det noe helt sikkert. Men jeg må tilstå at vi skal gjøre noe som jeg... Til å være 1 euro dyre burger, så må jeg si at du får mye penger for pengene på McDonalds. 1 euro og ja, svære burgerer.
Nei, McDonald's, Burger King liker rett og slett ikke på grunn av det de har gjort med Plaza de España. Så jeg foretrekker McDonald's, og det er det vi skal ha til middag i dag. Kort og godt McDonald's middag. Gjør det noe? Ja, Endre går og går for å kjøpe takeaway. Det går jo an å sitte inne da, men... Nei, det er ikke kult å sitte inne. Ikke når du kan la være. Ja, det er like før solen går ned nå. Hvis du synes at det er irriterende at det står en æ oppå sol opp- og nedgangen, så gå inn på tannhjul og gå inn på den der hva der står ja, jeg husker det ikke. Fjern den boksen for sånn tekst. Så får du vekk, så kan du se hvor varmt og kaldt det er, eller det kan du jo se, men du kan se at ikke solen går opp og ned. Jeg ser at den treningsgreia, hva de kaller det for Ronald's Gym Club, har stengt på grunn av koronarestriksjoner. Før så hadde de oppe 24 timer i døgnet her, samme hadde de på Burger King. Men det har jo koronakrisen satt en stopper for da. Men se hvem som kommer der. Der kommer Endre med maten vår. Så nå blir det fest. Skal vi hjem og feire at bilen vår er EU-godkjent for enda et år. Hva sier du, Endre? Kjørepils, det hørtes godt ut. Så her får jeg en kjørepils. Takk skal du ha. Ja, men da tror jeg at jeg bare ønsker alle sammen en koronafri dag. Så snakkes vi med en senere anledning. Thank you.
you don't have any art, you're pretty much lost.